Där ser det ut som upptaget är igång. Vi har nu varit igenom fyra exempel. Och så idag ska vi gå igenom tre nya. Och det jag tänkte att starta med rätt och slett en översikt över det vi har gjort och de tre exemplen vi ska göra för att pröva få ett sånt fugleperspektiv eller överblick över vad det är vi håller på med. Och det första exemplet, där hade vi ett enkelt nätverk där vi skulle sända vara från tre lager till fyra kunder. Och målfunktionen var då att minimera de totala kostnaderna för alla grenarna i nätverket. Så vi lagade då en tabell över alla grenarna här som då illustrerar alla variablerna våra. Så skulle vi prova att minimera kostnaderna eller pris gånger mängde för alla dessa grenarna där. Det var målfunktionen vår. Och restriktionerna, då var det på lagren att vi inte kunde sända ut mer än det vi hade kapacitet till. En restriktion för kvart lager. Och för kunden så var det så att vi måste sörja för att vi täckte behovet. Alltså att det som kom in var tillräckligt att täcka behovet. Så då hade vi en restriktion för kvart kunde. Det vill säga alltså att vi har då en tabell med restriktioner som listar upp alla noderna våra. Det var första exemplet där vi hade ett enkelt distribution med transport från lager till kunden. Så i exempel 2 så puttar vi på flera noder och grejer, det vill säga vi puttar på några fabriker. Så vi utvidgar nu nätverket med 2 produktionsnoder. Då fick vi också några nya grejer från fabriken till lagren. Och det medförde att vi fick nya restriktioner, så sagt på grund av att vi fick 2 nya noder. Det vill säga att vi inte ska överskrida produktionskapaciteten. Och för lagren så hade vi i första exemplet restriktionen så att vi inte kunde sända ut mer än det var kapacitet. Nu är de restriktionerna flyttade på andra sidan som säger att vi kan inte sända in mer än det kapacitet. Men dessa noderna här har grejerna både in och ut och då tränger vi materialbalanser som då sörger för att det som kommer in må vara minst lika mycket som det som går ut. Så i tillägg till de kapacitetsrestriktionerna här så fick vi också materialbalansrestriktioner. Men ellers var problemet ganska likt det vi hade i utgångspunktet. Vi fick nog fler grejer i tabellen över beslutningsvariablan vår, så den tabellen måste utvidas med fler grejer. Och så tabellen över noder fick 2 nya noder. Restriktionerna för kunden var upåvirkade av det här, men lagerrestriktionerna blev alltså ändrade så att det var kapaciteten in som nu blev restriktionen var istället för mängden ut. Men så fick vi dessa materialbalanserna som nya restriktioner. Så det var, kan du säga, forskjellen mellan exempel 1 och 2. Så i exempel 3 så utvidgade vi modellen med enda flera grejer. Vi hade de samma noderna, men nu utvidgade vi med möjligheten för direkta leveranser, det vill säga att fabrikerna kunde leverera direkt till kunden. Och då fick vi flera grejer, så att den tabellen över grejer fick nu 4 nya grejer från fabrik 1 och 4 nya grejer från fabrik 2. Så att den tabellen blev utvidgad. När det gällde tabellen över noder så var den inte ändrad i det hela taget. Det enaste var att vi fick lite fler led i det som gick ut från fabriken och vi fick fler led i det som kom in till kunden. Men i princip så var det alltså de tabellerna urört när det gällde noder. Och lager noderna våra blev inte berört av dessa nya grejerna i hela taget. Så det var då effekten av att putta på dessa nya direkta leveranserna. Målfunktionen blev egentligen bara utvidgad med lite fler grejer och några av restriktionerna fick alltså också fler led i sig, fler grejer i sig. Men ellers var principen strukturen helt lik då, i förhåll till exempel nummer 2. Så kommer det sista exemplet som vi har varit igenom förra gången, det var exempel 4 där vi puttade på flera varuslag. Och
Da får vi flere greiner mellom samme nodene, slik at for eksempel den greina her fra fabrikk 1 til lager 1, som er fra node 1 til node 3 da. Da må vi gjøre et eller annet for å indikere at her har vi egentlig tre sånne greiner. En grein for vare 1, en grein for vare 2 og en grein for vare 3 som går mellom disse nodene her. Og det gjorde vi rett og slett ved å putte på en indeks til. Så vi puttet på en ny indeks. Vi hadde altså fra før variablene notert som x med fotskrift f og t, som første fotskriften angi fra noden, og andre fotskriften anga til noden. Og den siste her nå er da for å skille hvilken vare det gjelder fra node f til node t, om det da er vare 1, 2 eller 3. Så vi trengte altså en ny indeks eller fotskrift for å skille der. Så nå er strukturen her at første indeksen er fra noden, andre indeksen er til noden, og tredje indeksen er varenummeret. Så det vi da endte opp med var en modell her som i prinsippet krevde tre restriksjoner for fabrikk 1 når det gjaldt kapasiteten, for vi hadde en kapasitet for vare 1, en kapasitet for vare 2 og en kapasitet for vare 3. Så vi får tre ganger så mange restriksjoner for fabrikkene her og tilsvarende for kundene. De har jo ett behov for vare 1, et annet behov for vare 2 og så videre, slik at vi da fikk plutselig tre ganger så mange restriksjoner her. Og det samme gjaldt selvsagt materialbalansene. Vi må ha en materialbalanse for vare 1. Vi kan ikke sende mer ut av vare 1 enn det som vi har fått inn av vare 1, og så videre. Det eneste som ikke ble tre ganger så mye av, det var kapasitetsrestriksjonene på lagrene. For at der var det sånn at lagrene skilte ikke mellom vare 1, 2 og 3. De kunne plassere vare 1, 2 og 3 hvor som helst på lagret, slik at vi hadde en felles kapasitet der. Så der var det kapasiteten som gikk på hvor mye vi kunne sende inn til et lager. Den var i prinsippet den samme som før, var bare at vi nå fikk flere ledd. Vi fikk vare 1, 2 og 3 fra fabrikk 1, og vare 1, 2 og 3 fra fabrikk 2, og så videre. Så det var, kan du si, de restriksjonene som ikke ble tredoblet. Og det eksempelet var det vi da gikk gjennom sist her. Og som sagt, poenget da var at vi endte egentlig opp med tre ganger så mange variabler, og som regel også tre ganger så mange restriksjoner, med unntak av lagerkapasiteten her, som da var en felles kapasitet for alle varene. Så dette var det vi gjennomgikk forrige gang. Det vi skal ta for oss i dag, det er tre nye eksempler. Og i eksempel 5 så skal vi se på hva som skjer hvis vi har mangelfull kapasitet. I eksempel 5 så har vi forenklet litt og tatt bort disse direkte leveransene, slik at nå kan fabrikken ikke levere til kundene her. Men det vi har gjort, det er rett og slett å endre kapasitetene og endre etterspørselene her, slik at vi ikke har nok til å dekke alle etterspørselen. Og da har vi et problem. Det vi skal gjøre, det er da å putte på restordre. Altså at hvis vi ikke kan levere, så må vi notere det som restordre. Og så skal vi da legge på restriksjonene som sier at restordrene, antall restordre, får ikke lov til å være mer enn det vi har underkapasitet av. Det er da det vi skal gjøre her. Men for å få det til, så må vi jo kunne beregne underkapasiteten, altså vi må kunne beregne hvor stor kapasitet vi har for hver av varene, og sammenligne det med etterspørselen. Så for å kunne løse problemet på den måten vi skal gjøre i eksempel 5, så må vi altså være i den situasjonen som vi hadde i eksempel 4, at vi hadde separate kapasiteter for hver vare, slik at vi kunne sammenligne kapasiteten med etterspørselen. Og det er det vi nå skal gjøre i det første eksempelet vårt. Men i eksempel 6, som er nesten lik med eksempel 5, der skal vi nå anta at fabrikkene har ikke en kapasitet for vare 1, en annen kapasitet for vare 2, og så videre.
No, det vi nå skal anta, det er at all produksjon skjer på samme utstyr. Slik at du har en fabrikk som kan produsere tre ulike varer samtidig med samme utstyr. Om du produserer bare en eller to eller tre. Det eneste forskjellen er at de kan bruke litt ulik tid, for eksempel. Og det betyr jo at vi kan ikke på forhånd si hvor stor kapasitet vi har til vare 1 eller 2 eller 3, for vi har den samme kapasiteten. Vi har en gitt antall timer, og det må vi fordele på vare 1, 2 og 3 totalt sett. Og da er vi ikke i stand til å si om vi har nok kapasitet til å produsere vare 1 i forhold til etterspørselen, for det avhenger av hvor mye vi skal produsere av vare 2 og 3, og så videre. Så da må vi bruke en annen strategi. Og det vi da skal gjøre, det er å løse problemet i to trinn. Det første trinnet er at vi minimerer restordrene, altså ser hvor lave kan restordrene være, gitt de andre restriksjonene vi vanligvis har, da, at vi ikke kan overskride kapasitetene våre, så materialbalansene og så videre. Så trinn 1 er å finne ut hva er det minste antallet restordrer vi kan ha. Og så i trinn 2 kikker vi på kostnadene og prøver å finne ut hvor lave kan kostnadene være uten at disse restordrene blir større enn det minste antallet restordrer vi kan ha. Det er det vi skal gjøre i eksempel 6. Og det blir da en liten variasjon i forhold til eksempel 5. Og det siste eksempelet, i eksempel 7, da skal vi se på hva som skjer hvis det er noe slik at vi må kreve full kapasitetsutnyttelse, altså at fabrikkene her er nødt til å gå for fullt. Og det kan vi få til ved rett og slett å endre restriksjonene slik at vi sier at kapasiteten skal ikke være, eller bruk av kapasitet skal ikke være mindre lik totalkapasiteten, men vi skal si at den skal være lik totalkapasiteten, slik at forbruket av kapasitetsressurser er nødt til å være lik totalkapasiteten. Så vi endrer rett og slett bare den restriksjonen vi har hatt fra før, fra mindre enn lik til likhet. Og dermed så vil vi ende opp med at vi er nødt til å produsere slik at vi har brukt opp all kapasiteten vår. Den formuleringen forutsetter jo da at vi skal gjøre en sånn forenklet forutsetning at hvis det skal være et poeng i å kreve full kapasitetsutnyttelse, så må det jo være fordi at vi egentlig har etterspørselen som er mindre enn det vi har behov for å produsere. For hvis etterspørselen var så stor at vi likevel ville ha full kapasitetsutnyttelse, så ville vi jo ikke ha behov for å kreve full kapasitetsutnyttelse hvis etterspørselen var så stor at vi likevel ville ha det. Så, og eksempel 7 er da veldig fort gjort å løse i forhold til de andre eksemplene. Vi bare endrer en restriksjon, og that's it. Så det, for å gå gjennom eksempel 7, så trenger vi bare noen få minutter faktisk for å endre det vi hadde fra før. Så det er i grove trekk det vi har gjort, eksempel 1-4. Og så skal vi da i dag begynne på eksempel 5, som altså begynner på eksempel 4. Så da får vi hente frem eksempel 5 her. Og der bygger vi altså på eksempel 4, men vi har tatt bort direkte leveransene. Så ellers er det altså nøyaktig det samme som eksempel 4, med unntak at vi har endret litt grann på kapasitetene våre og endret litt på etterspørselen. Men her er da modellen vår, eller nettverket vårt. Vi har så to fabrikker, og vi har to lager, og vi har 4 kunder. Og vi har altså tatt bort disse greinene der fabrikkene kunne levere direkte til kundene. Så dette her ligner litt på eksempel 3 på en måte. Men vi skal altså bygge videre på de tallene vi hadde i eksempel 4. Og det betyr altså at vi har nå tatt bort disse direkte leveransene som var i utgangspunktet i eksempel 4. Og så har vi endret litt på behovene her, kundebehovene. De er ikke helt like det som vi hadde i eksempel 4. Og så har vi også endret litt på kapasitetene her for vare 3. Og vi har endret litt på lagerkapasiteten, slik at vi har ikke akkurat samme tallene som sist. Men det er veldig likt eksempel 4 da.
Hvis vi nå ser på totalkapasiteten av vare 1, så får du da en sum på 2600 stykk i den planleggingsperioden her. Hvis vi summerer behovet av vare 1, så ser vi at den er 2900 stykk. Så vi kan faktisk på forhånd her si at dette problemet her er uløselig. Vi er ikke i stand til å levere 2900 stykker av vare 1. For kapasiteten vår er bare 2600. Etterspørselen er jo 2009, mens vi bare har en kapasitet på 2006. Så i dette tilfellet her så kan vi faktisk på forhånd si at dette kan vi ikke løse. Dette problemet her er uløselig. Og grunnen til at vi kunne si dette på forhånd var altså at vi hadde separate kapasiteter der vi kunne beregne totalkapasiteten for en vare og sammenligne den med etterspørselen. Og da så vi altså at vi har underkapasitet der. Hvis dette her hadde vært et problem da vi skulle maksimere resultatet, så hadde vi selvsagt levert så mye som mulig, altså levert 2600 stykk, og sagt, sorry, vi har, kan ikke produsere mer. Så da hadde vi hatt en restriksjon som sa at vi skal maksimere resultatet, men å levere inntil etterspørselen på 2900 stykk, altså at vi hadde en mindre lik restriksjon. Men i og med at vi minimerer kostnaden, så har jo vi puttet på en restriksjon som sier at vi skal levere minst lik etterspørselen på 2600 stykk. Hvis vi hadde hatt en mindre lik restriksjon og skulle minimere kostnaden, så ville svaret vært at vi ikke sendte ut noe som helst. For hvis restriksjonen var at vi skulle levere inntil en etterspørsel på 2900 stykk, altså mindre lik 2900 stykk totalt sett, så vil vi få minst kostnad ved å ikke levere noe som helst. Så for å sikre oss at vi fikk en levering her, så hadde vi brukt restriksjonene som sa at vi skulle levere større eller like etterspørsel. Og nå vet vi at det ikke er mulig. Den restriksjonen er det ikke mulig å oppfylle. Så det vi da skal gjøre er å putte på restordra, og så skal vi da si at den skal ikke være større enn underkapasiteten. Symbolene er akkurat de samme som før, med unntak at vi nå har puttet på et par nye ting. Ja, det er en litt sånn spesiell ting her. Vi skal også kreve for produkt 3 at vi skal gå med full kapasitetsutnyttelse. Bare for å illustrere hvordan vi da kan modellere det. Så da er det puttet på V med strek over for å angi hvilke varer det er som må produseres med full kapasitetsutnyttelse. Og det er altså vare nummer 3 da. Så har jeg brukt symbolet O for overkapasitet og U for underkapasitet. Og da tror jeg rett og slett at vi, ja, så har jeg brukt da X, så sagt, som mengden, og så har jeg brukt R som restordre da. Og da tror jeg vi skal ta og begynne på regnearket vårt. Så vi har altså dette nettverket her, i stedet for eksempel 4. Dette her er regnearket vi hadde fra eksempel 4, der vi hadde direkte leveranse, at produsent 1 kunne levere til lager 1 og til lager 2, men også til kunde 1, 2, 3 og 4. Og det samme for produsent 2, som kunne levere til lager 1 og 2, men også til kunde 1, 2, 3 og 4. Det var det vi hadde i eksempel 4, pluss at vi da hadde 3 vareslag her. Og da må vi da ha også 3 vareslag ut fra produsent 1, 2 og 1 og 2. Og så hadde vi 3 kapasiteter her for. Og da var altså første restriksjonen at det som gikk ut fra produsentene måtte være mindre like kapasitetene. Så kom vi til lagrene, og da var det materialbalansene som sa at det som kommer inn på et lager må være minst like mye som det som går ut fra et lager av hver vare, vare 1, 2 og 3 for begge lagrene. Og så var det lagerkapasiteten, da vi hadde beregnet volumet av det som kommer inn på lagret, da tok vi altså at mengden av vare 1
ganger med volumet der, mengden av vare 2 ganger med volumet, og mengden av vare 3 og ganger med volumet, og fikk da et totalvolum som kom inn på lagret. Og det kunne ikke overstige kapasiteten. Og for kundene så hadde vi nå 3 ulike behov for vare 1, 2 og 3, og disse behovene her, nei, og disse, det som kom inn da av varene, det måtte dekke disse 3 ulike behovene som vi hadde listet opp her. Så det var modellen vår. Og det vi nå skal gjøre, det er å tilpasse det nye nettverket der vi da ikke har direkte leveranser. Og da skal jeg gjøre følgende. Jeg skal kopiere eksempel 4 og lage en ny variant. Og da tar jeg høyreklikket for eksempel nede på arkfanen. Så velger jeg Move or Copy, så tar jeg Move to End og Create a Copy. Vi kan også lagre det over til en ny bok, en ny fil, eller til en annen eksisterende fil som vi har åpen hvis vi vil det. Men nå skal jeg lage en kopi. Nå skal jeg kalle det for eksempel 5. Der. Og da må vi altså ta bort disse greinene som vi ikke gir her. Direkte leveransene fra produsent 1 til kundene. Velge de cellene der i tabellen over greina, og så høyreklikke og velge delete. Da ser vi Shift Cells Up er det alternativet som vi bør velge her. Så gjør vi det samme for produsent 2. Alle direkte leveransene til kunde 1, 2, 3 og 4 skal nå bort. De greinene her eksisterer ikke lenger. Og så velger vi Delete der. Sånn. Og så må vi putte inn de nye dataene. Så tallene der. Så nå er de nye kapasitetene, og da ser vi at det er for vare 3 at kapasiteten er endret, så den er nå 1300 og 800, de nye kapasitetene. Mens lagerkapasiteten er 5000 og 8000. Sånn. Når det gjelder behovet hos kunde 1, så var den 600 for vare 1. 700 for vare 2, og så er den 400 for vare 3. Kunde 2 har en behov for 700 av vare 1, 650 av vare 2, og 300 av vare 3. Kunde 3 har en behov på 1000 av vare 1, 500 av vare 2 og 500 av vare 3. Og til slutt da, kunde 4 har et behov på 400 av vare 1, 600, mener jeg, 600 av vare 1, og 600 av vare 2, og 500 av vare 3. Sånn som det der. Så det er de nye dataene våre. Og hvis vi nå prøver å løse dette her, hvis vi ser på modellen vår i Excel her, ja, den kommer jo egentlig på siden her, sånn. Nå ble den litt vanskelig å lese, men vi skal altså minimere totalkostnaden vår, den cella der, og ja, her ser jeg at jeg har fått med noe feil her. Den var ikke her opprinnelig. Ja, da fikk vi et problem her. Får vi tar vi fra början. Jeg tror vi rett og slett stopper Excel her. Ja. Tar vi fra den här. Tar vi Move or Copy till ny bok. Sånn. Og avslutte den. Da skulle vi altså ta bort disse greinene her. Og vi skulle ta bort disse greinene her. Og så skulle vi endre kapasitetene til 1300 og 800.
og her til 5000-8000. Og her var behovene 600, 700 og 400. Så var det 700, 650 og 300. Og så var det 1000, 500 og 500. Og så var det 600, 600 og 500. Sånn. Og hvis vi nå prøver å løse dette problemet her, tar seg forsikringsskyld på den her nå. Lagrer vi på desktoppen for eksempel. En enkelt valg for desktop her da. Der har vi den. Sånn. Hvis vi nå prøver å løse den her med hjelp av solver, trykker på solve, så får vi meldingen her nede: solver could not find a feasible solution. Og det vet vi jo. Den løsningen er ikke mulig. Så vi trenger altså restordre her. Flytt den her ned litt unna. Og da kan jeg for eksempel putte på restordren her. Rest 1, 2 og 3. La oss si at det betyr da at i disse cellene her nå skal ha restordren for kunde 1, 2, 3 og 4 av vare 1, 2 og 3. Det kan da samme format som vi hadde for seg andre beslutningsvariablene, så vi får frem det. Og her kan vi ta sånn heading, og så kan vi ta understrekning her, så får vi litt oversikt. Og da putter vi på det som variabler. Så under variables her velges av cellene som nå skal være restordrene våre. Og går på variables og trykker på pluss, så add her. Så har vi altså nå lagt til dette her som R5-1, som da er restordret til kunde 1 av var 1, R5-2, som er restordret til node 5, eller kunde 1 av var 2, og så videre. Så vi har lagt til restordret for hver kunde av hver vare. Men da må vi også selvsagt ta hensyn til det, slik at det som kommer inn nå til kundene, pluss restordrene må dekke etterspørselen, slik at vi skal modifisere det som kommer inn til kunden, som i den funksjonen vi beregnet sist, så var jo det summen av alt som kommer inn til node 5. Men nå må vi også ta med eventuelle restordrene til node 5 av den aktuelle varen. Så vi plusser på restordrene her. Den der. Og da må vi selvsagt gjøre det for alle andre også. Vi tar bare Ctrl-C for å kopiere den. Så velger jeg her, og så tar jeg Paste Formulas for eksempel. Så lim inn formula. Slik at her, den cella der for eksempel, vil nå summere alt som kommer inn av vare 3 for node 7, altså kunde 3 da, pluss det som eventuelt er i restordret her. Sånn som det der. Nå har vi altså muligheten til å legge på restordre. Er det noen som kan si hva løsningen på dette problemet vil være nå? Hvor store vil restordrene bli? Det kan vi finne ut hvis vi tar solve her. Men dere bør ikke bli forundret over svaret. Ser dere hvor store restordrene ble? Restordrene ble akkurat like stor som behovet. For da har vi null i kostnad. Selvsagt. Vi leverer ingenting, for det er gratis. Så det er den opplagte løsningen som solver her vil velge. Så, og dette her er jo selvsagt ikke det vi ønsker. Så det vi nå trenger, det er å
sørge for at vi leverer så mye som vi har kapasitet til. Og det vi skal gjøre nå, det er rett og slett å beregne hvor mye vi har kapasitet til, og sette det i forhold til etterspørselen. Og da skal jeg ta og putte på noen nye linjer her, så jeg tar og velger disse cellene her, så tar jeg insert og shift cells down der. Ctrl Y, så gjør jeg det en gang til. Så beregner jeg nå kapasiteten her, total kapasitet. Og den totalkapasiteten skal nå være lik summen her. Hvis du trykker på summen her oppe, så ser jeg at Excel gjetter seg til riktig formel her. Nå har vi beregnet totalkapasiteten av var 1, 2 og 3. Og det skal vi sammenligne med totalbehovet. Og hvis vi trykker på sumformen her, så ser vi at Excel igjen greide å rette seg til at det var den. Og da ser vi selvsagt det som vi fant ut i sted med dataen våre her, at vi har altså totalt kapasitet på 2600 av varien, mens behovet er 2900. Så vi har altså en underkapasitet. Og den underkapasiteten kan vi da beregne her. Og det er da selvsagt differensen mellom behovet og kapasiteten. Men hvis vi ser på for eksempel vare 2, så er den differensen negativ, for der har vi rikelig med kapasitet. Så for å unngå at den formen som vi nå skal bruke gir oss et negativt tal, så skal vi bruke en maksfunksjon her. Vi skal ta maksimum av behovet minus kapasiteten her, som da gir oss underkapasiteten, for å si det sånn. Og null. For hvis underkapasiteten er negativ, så betyr det egentlig at vi har rikelig kapasitet. Så da vil den formelen her nå beregne 300 for vare 1, mens fortsatt to andre, der differensen egentlig er negativ, så vil maksimumsfunksjonen hente tallet null. Og det vi har beregnet her, det er den formen her, 5,1. Og da skal dere få her. Slippe å skrive det inn og skrive opp, men det som dere får av sånne håndskrevne kopier, er jo ting som dere strengt tatt bør skrive selv. Det vi har gjort her, det er å beregne underkapasiteten av vare 1, U1. Det er da lik maksimum av etterspørselen minus behovet, og etterspørselen var jo da 600, 700, 1600. Dette er kapasiteten, nei, behovet minus kapasiteten, som var altså 1200 og 1400. Så denne differensen her gir oss jo da total etterspørsel minus total kapasitet for vare 1. Men hvis den differensen her er negativ, så har vi jo egentlig rikelig med kapasitet. Og derfor så bruker vi maksimum av den differensen, eller tallet 0. Og dette blir det samme som maksimum av første tallet blir 2900, og det andre tallet blir 2600. Og 0, som er da lik
maximum av den differensen blir alltså 300 och 0, och det största av 300 och 0 blir självklart 300. Och så gör vi det samma för vare 2. Där är efterspörseln 700 plus 650 plus 500 plus 600. Men kapaciteten var alltså 1500 och 1300. Och den differensen här blir negativ. Och då vill det största talet av ett negativt tal och 0 bli 0. Och det samma får vi för U3. Här får vi en negativ differens. Så detta här, den formen vi nu nettopp skrev i regnearket vårt, är den formen här egentligen. Så du kan gärna notera det att detta här under kapaciteten här är samma som formel 5.1. Så hade vi alltså ett krav för vare 3 om att vi skulle köra med full kapacitetsutnyttjelse. Så det här ska jag ange här uppe. Detta här är då. Och det anger jag med att 0 då kräver vi inte full kapacitetsutnyttjelse och 1 det betyder alltså att vi kräver full kapacitetsutnyttjelse. Så det är då bara för vare 3 att vi då må beräkna överkapaciteten egentligen. Då ska vi beräkna överkapacitet här. Och det blir så att det stick motsatt av underkapaciteten, så vi bara snur räckeföljden i formeln vår. Det blir då maximum av differensen mellan kapaciteten och behovet. Hvis den differensen är positiv så har vi överkapacitet. Men hvis den är negativ så har vi underkapacitet, så därför så må vi ha maximum av den differensen eller 0. Men hvis vi ser på vare 2 här, så har vi en kapacitet på 2800, mens behovet är bara 2450, så där har vi alltså överkapacitet. Men vi kräver inte full kapacitetsutnyttjelse här, så att i detta tillfälle så tränger vi inte producera 2800. Vi kan nöja oss med att stoppa vid en produktion på 2450. Vi är inte nödda att producera för fullt där. Men för vare 3 däremot, där står det ett ettal som anger att vi kräver att vi må producera 2100. Och det vill säga alltså att då får vi en överkapacitet som är lik 2100 minus 1700. Och för att få till det, rätt och slett för att nulla ut där vi inte tränger att producera med full kapacitetsutnyttjelse, så gånger då med dessa nullan och ettalan här uppe. Det kan vara så att två första varan så gånger med 0 och då spelar det ingen roll vad den maximumfunktionen beräknar, för då får vi 0 oavsett. Men för den sista där det står ett ettal, där vill nog den funktion tre i kraft, och då har vi en tal som tar 2100 minus 1700. Då får jag en differens på 400. Så för produkt 3 så har vi alltså en effektiv överkapacitet på 400 styck. Vi måste producera 400 mer än efterfrågan där. Och det vi där har gjort, den formen här, det är den formen där för överkapacitet. Så det är då formel 5.2. Och där överkapacitet 1, den var lik 0, för där krävde vi inte att vi skulle gå med full kapacitetsutnyttjelse. Och det samma är för överkapacitet produkt 2, för där var det ingen krav om full kapacitetsutnyttjelse.
Mens for produkt 3, overkapasitet av produkt 3, den er da lik maksimum av kapasiteten vår, som var 1300 pluss 800, minus behovet, som var lik 400 pluss 300 pluss 500 pluss 500. Ja. Og i tilfelle den her var negativ, så må vi da ta med det ledde 0, at vi tar maksimum av den differensen og 0, slik at vi unngår å få negative tall her. Og da ender vi opp med at dette her blir lik 400. Så for produkt 3 har vi altså en overkapasitet på 400. Så da kan dere notere dere at det vi har gjort her, i disse beregningene her, det er samme som funksjon 5.2. Vi har beregnet overkapasiteten. Og dette der er beregninger vi kan gjøre før vi kjører solver. Dette kan vi gjøre på forhånd. Så beregner underkapasitet og overkapasitet har vi beregnet utifra de dataene vi har. Vi trenger ikke å kjøre solver for å beregne dette her. Det vet vi på forhånd. Og da er vi klar til å begynne på problemet vårt. Og det vi da skal gjøre, det er å minimere kostnaden vår, som da er restriksjon, eller ligning 5.3. Da skal vi minimere totalkostnaden, som vi kaller for F. Og den formen har vi jo allerede brukt tidligere i regnearket vårt, for det var da totalkostnaden her, som var rett og slett sumproduktet av alle kostnader ganger med alle mengder. Det vil si altså at den første her er da 50 ganger x1,3,1, altså fra node 1 til node 3 av vare 1, og så videre. Så da, hvis vi skriver ut det, så blir det altså 50 x1,3 av vare 1 pluss 50 x1,3 av vare 2 pluss 50 x1,3 av vare 3. For at da kostnaden var den samme for alle tre varene i dette tilfellet her. Og så er det 70 for x1,4,1 pluss 70x1,4,2 pluss 70x1,4,3 pluss 60x2,3,1 og så videre. Og hvis vi da fullfører dette her helt ned, så vil den siste av være 70x4,8,1 og så videre. Så den siste leddet her blir da pluss 70x4,8 av vare 1, pluss 70 av x4,8 vare 2, og pluss 70x4,8,3. Altså fra node 4 til node 8 av vare 3. Så det er målfunksjonen vår. Og den har vi allerede vært gjennom i eksempel 4. Så den kjenner vi fra før. Og den kan vi også skrive sånn. Der vi minimerer kostnaden for en grein, ganger med mengden langs greina, og så summerer vi for alle greinene. Hvis dere har en gammel utskrift fra PowerPoint-filen, så har dere sett at de har glemt å fjerne den der leddet med direkte leveransene. Så for, hvis dere har tre ledd her, som tar med fra produsent til kundene også, så må dere stryke ut den, for den var ikke med i det, eksempel 5. Når de hadde kopiert det her fra eksempel 4, så hadde de glemt å kutte ut at vi da ikke lenger hadde direkte leveransene. Sånn. Da tror jeg faktisk at vi tar pausa vår, begynner på igjen kvart over, og så tar vi restriksjonene i problemet, som altså er veldig lik det vi hadde i kapittel 4. Forskjellen nå, det er at vi nå skal forklare formlene i sammenheng med regnearket, slik at vi rett og slett viser regnearket og formlene,
Så i regnearket må dere notere at dette her tilsvarer formel 5-3. Husk på at dette her er formel 5-3. Men da tar vi pausa.